Nordmenn er jo veldig glad i fjell og friluftsliv, og dessverre så hører vi stadig om lete- og redningsaksjoner. Av den grunn så oppfordrer vi til at alle som drar ut på tur, tar med kart og kompass, så er du litt sikrere på å finne fram. Jeg tror de fleste har lært hvordan man skal bruke kart og kompass, men det er nok mange som har glemt hvordan man skal gjøre det, eller kanskje aldri har lært. Så da vil vi i Kartverket gjerne lære deg hvordan du skal bruke kart og kompass. Det første du gjør er å legge kompasset på kartet. Så legger du kanten på kompasset inntil den rette strekningen fra der du står til dit du skal. Så dreier du på kompasshuset til linjene inni kompasshuset er parallelle med rutenettet og linjene på kartet. Da skal kompasshuspila peke mot nord, som også er nord på kartet, altså oppover. Nå er kompasset orientert i forhold til kartet. Så tar du kompasset opp i hånda. Kompassnåla vil veive litt fram og tilbake og peile seg inn mot nord. Så skal du dreie kompasset slik at kompasshuspila faller under kompassnåla. Når det er gjort, så er kompasset orientert til terrenget, og kurspila peker den veien du skal gå. Kart er jo ferskvare, så vi har jo utviklet en mulighet hvor du som bruker kan gå inn på nettet og være med på prosessen i å lage et kart. Så da kan du gå inn og rette i kartet, legge inn veier, legge inn stier eller legge inn hus. Og det er jo også noe av grunnen til at disse kartene her er de ferskeste og de mest detaljerte kartene her i landet.